Ja, la meg gå oss. Ja, da har vi kommet frem til campingplassen rett ut forbi Barcelona. Jeg tenkte jeg skulle se litt på ting som skjedde underveis i dag. Og vi starter på en plass vi alltid pleier å stoppe ut forbi Talavera de la Reina. En plass vi nesten hver eneste gang tar oss en liten pause er her ved Talavera. Med dette her monumentet ved Napoleonskrigen. Det er et kart her som tydeligvis viser dramatikken i dette slaget. På alle søylene til monumentet er det skrevet en bråte med navn. Navnet er de som ble drept i slaget her. Det der er et veldig fint monument. Veldig fint monument. Vi ser noen klipp fra veien her til hvordan det ser ut på noen av de plassene. Jeg savner en sånn dashcam, men jeg har i hvert fall tatt noen små snutter med mobiltelefonen min. Det hadde vært mye kjekkere med dashcam, men det kommer kanskje senere. Vi får håpe på det.
hørfølge var han lidt her. Ja, det var noen bilder ifra veien her til. Det kommer mer i morgen. Ja, jeg skal en tur inn til Barcelona, så det blir sannsynligvis litt mer spennende det da. Ha en god kveld.